På 60-tallet så kjempet de jo for likelønn blant annet, og det er jo fortsatt noe vi kjemper for i hoppsporten. Så det er jo en av mine kampsaker. La oss si at det en dame tjener er en tredjedel av det herre tjener. Og her. Drømmen min er jo å hoppe 250 meter på ski, og det er veldig kjedelig at vi ikke får lov til det, bare fordi vi er damer. Nei, men det er flaut. Jeg synes faktisk at det er flaut. Åh, step up! At det faktisk er likeens i vår sport fortsatt som på 60-tallet, det er ganske merkelig. Det er på sin plass at vi skal ha de samme muligheter som gutta. Skiftet fra forrige uke, altså virkelig bra. Han var så gøy å ta deg. Og så fantastisk å se en sånn leken Maren som flyr over gulvet her med en letthet, og du hadde et fantastisk uttrykk, og du spilte også med Philip. Det eneste jeg sammen som kan tenke videre på er at du må ha en intensjon i hvert eneste skritt du tar, så du bruker beina, ikke bare sløver de litt bortover. Litt mer definert til Vesterlands. Ellers en forbedring på forrige uke. Ja, så dette her er jo helt noe annet. Altså nå er det jo en ny Maren her. En eller annen kode har du klart å knekke. For nå så vi også at du klarte å rotere kroppen din. Nå var du ikke bare helt straight forward, sånn som vi har sett deg i de to foregående programmene. Så du hadde en enorm progresjon, den lettheten og den timingen du hadde i trinnene dine. Det var veldig, veldig bra. Så dette her skal du bare fortsette å jobbe på. Jeg har faktisk samlet ut. Det som er, hvis jeg skal reste tilbake til tidsmaskinen, så blir jeg tilbake til 60-tallet, New York, Leonard Cohen, Andy Warhol, og vil jeg veldig gjerne ha med deg. Fordi at jeg elsker at du setter fokus på likestilling i Skal vi danse over den dansen her. Situasjonen er en fantastisk dame. Progresjonen fra forrige uke til nå er helt, jeg lurer på, hva har du spist? Bare det samme. Jeg vet ikke hva som har skjedd. Veldig imponert. Philip er flink. Ja, veldig imponert. Ja, du har kjempet denne uka her, og det har du også gjort i karrieren din. Skihopping har vært en mannsdominert idrett. Nå begynner det å komme seg. Hva er du mest stolt av? Jeg er jo mest stolt av at vi fikk til å hoppe stor bakke i VM i vinter. At vi kjempet frem det som egentlig var helt mørkt. Så takk for det. Altså, må jeg bare spørre da. Altså, er det noen grunn til at jenter ikke skal hoppe 200 meter? Nei, ikke i min verden, og de argumentene som kommer er så dårlige at jeg blir flau noen ganger, så... La Maren hoppe 200 meter. Maren, uansett om du hoppe 200 meter ikke, så skal du uansett få poeng her. Vi kommer her. Trine Deli Kleve. Dansen skal du ikke være flau over. 8. Morten Hegse. 100% enig. 8. Merete Mørk Linjære. Det er 3 år fra sist i hvert fall. 6. 22 poeng, Maren. Forrige uke var det 13. Er du fornøyd? Ja, herregud, for en utvikling da. Hvis det fortsetter sånn, så er vi jo på... Nå er det litt dårlig i huet enn vi skal være da. Men det blir ganske mye neste uke. Det gjør det. Absolutt.
kjempe bra poeng, så trenger du fortsatt stemmer. Og hvis dere vil ha med Maren og Philip videre som neste uke, så må dere sende tallet 11 til 26400. Ellers kan dere også logge dere inn og stemme gratis på TV2.no. Tusen takk for dansen, Maren og Philip!